Sponsa. Hold da bare. Nød med litt. Får du filme? Kjempe fort, kjempe fort, kjempe fort, kjempe fort. Takk da. Ha det. Hjelp! Skrekkfilm. Øystein, hvordan gjør du det med bassen, egentlig? Jeg lander gjennom sted. Det er en spesialbagasje. Kjem ikke det... Oh, shit. Nu borte hele pizzan. Hvor skal du? Til hotellet. Neste stasjon er Tønsberg. Nei, litt inne, litt inne. Ja, skal vi sitte her da? Det er litt gjennom hjørnet. Her er det bra. Eller der. Du har litt i strøm forresten. Der? Ja. Da sitter jeg... Der. Til venstre der.
Der sitter han. Hæ? Nei, det er jo så nice. Under et år, fett og mye. Sånn desember, cirka, så er alle fire spilte for et år. Fett og nice. Åh, så bra! I don't know! Fett og kult! Og Tønsberg, fett bra by. Åh, det var nice shot! Yeah! Og sideplan å sette Nord-Norge på kartet, en gang for alle. Og da forholder vi oss ikke til regionkrangel og sånn, vi snakker om Nord-Norge. Vær så god, rust! We'll be right back.
kommer. Emil på gitar. Turen her har vært et godt dytt for våres fremtid. Vi spilte som faen. Vi ga alt. Og vi kom oss dessverre ikke til Nederland. Men vi ses i Sverige i 2019.